Ja, Sydvestmesterskapet, det er full gang i Bergen, og Terje Littlås, fortell litt om årets arrangement. Ja, for vår del er det første gang vi arrangerer Sydvestmesterskapet. Det er jo en sånn samarbeid som Faxi og Villingur og Isafold har hatt i mange år, så Gusto nå får være med i. Så dette er vår første gang vi arrangerer det her på vår bane. Og det er blitt mange påmeldte? Ja, vi er veldig fornøyde. Det er 47 påmeldte her, så vi er kjempefornøyde med de som reiser langveis for å være med oss også. Du, si litt om anlegget dere har fått til her i Bergen. Ja, banen har jeg nå. Den var ferdig til påske i fjor. Så vi har jo hatt noen få små stevner i disse covid-tiderne. Men dette er vårt første og største stevne noen gang. Ja, vi pleier å være vanligvis 15-20, og nå er vi 40-20, så det er litt spennende for vår del. Men er det ikke deilig å se at det fungerer og at man er i gang igjen? Jo, det er veldig kjekt. Og så har vi fått kjempegod hjelp av han Jan Petter Reiersen i NIF her i dette her sportfengur som vi nå bruker til stevneprogram. Sånn har det blitt superteknisk også? Ja, det var du som sa.